Landsmøte, dirigenter. Det ble nevnt her om NAV og at man blir videresatt. Hva tror dere skjer når en som har samisk som språk 1, og gjerne er jo enda litt opp i årene, skal snakke med en sentral NAV-ansatt? Det blir ikke enkelt. Som mange har nevnt, så er jo, det er mange gode ideer og mange fine fremsatt på det her. Men jeg ser i mange sammenhenger så må man rett og slett begynne med opplæring, også til de ansatte. Hva faktisk en kommune er. Gjennom de årene jeg har drevet på, så har jeg opplevd det at mange av de ansatte, også tillitsvalgte, rett og slett ikke vet hva det er snakk om. De tror at arbeidsplassen i noen sammenheng er til for dem, og ikke fordi de skal serve. Altså, man er en servicebedrift. Og i de fleste kommunene i Norge så har vi en sånn sammensetning at mange ansatte også er i kommunestyret. Og der kan man få en god del mange interessante linjer. Særlig hvis man er uenig med sin egen sjef og mener at kommunestyret skal overstyre. Men styre gjennom få og tydelige mål som står på linje 55, jeg tror jeg er noe av det viktigste som står i det opplegget der. Så må man ta den her, tenker jeg, gradvis. Hvis man bare skal slippe det videre, så vil det skje en endring. Du må ha bygget opp kunnskapen i organisasjonen, så den faktisk kan ta det ansvaret som da følger. Vi har prøvd å gjøre en del ting. Vi har gjort en del på skole i vår kommune, og vi har gjort en del runder, og der har vi sett resultater, og det funker, og vi har medbestemmelse at vi er flere i lag om det. Samtidig så har vi jo sluppet løs på enkelte andre områder, og hvor vi da skulle komme igjen med 8 millioner i pluss på budsjettet, og så viser det at det er 30 millioner som svever en, og så blir det 21 millioner i minus. Og det er kommunehverdagen. Så å slippe alt fritt vet jeg ikke. I vår kommune så ville vi da få 2 skoler færre, et aldershjem, 2 barnehager, 3 butikker og 40 arbeidsplasser forsvinner i distriktene. Da trenger ikke vi å stille en gang til valget fra Senterpartiet i den kommunen. Takk. Takk skal du ha.